Den vanligste måten var å brenne heksen på bålet. Og Johanne Nisdatter, hun ble brent på bålet, akkurat her på Nedre Husby. Vi skal fremføre en del av hennes liv. Og jeg skal si, du er den eneste som kan hjelpe meg. Nå har jeg spurt alle legene i hele landet, men det er ingen som kan hjelpe meg. Vær så snill hjelpe meg. Jeg er så dårlig. Jeg skal prøve å hjelpe deg så godt jeg kan. Bare legg deg ned her. Strekk alt dette, så skal jeg love deg at du blir frelst. En hest. Tusen takk, Janne. Det har vært en stor hjelp. Jeg har en masse hester som takk for hjelpa. Men fast på, så stadig at jeg fort tror at det er hest. Du kan endelig få hjelpe mamma. Hun slipper å se